Hjertet av Norge ligger Fosen. Smalt og bortgjemte sund mot sør. Der vidspurte Austrått står steinmerket. Jarnskjeggets grav. Til ære og minne hedres halvøyas far. Atmosfære. Preget av historie ligger det skjønne landskap. Med ugrodde arr. Kan dette være verdens beste sted å bo? På Fosen herjer bygda dyr. Et lite samfunnsfar til misunnelse. Misunnelse som føder vrangviljen. Vrangviljen som føder hat. Dette skulle bli historien til slagmaur. General Grebbspysjer bestemte seg for å sette bygda dyret til sin fremste inspirasjon. Og fortelle historien der følelser blir skrevet i toner. Sammen med Vårder, den ukjente Åtselgrib, lagde de Fosens tre protokoller. Svin, skrekk, domfelt. Dette skulle bli deres portal til undergrunnen i Norges fremste og sanne kultur. Black metal!